Hei og velkommen til informasjonsfilm for uke 12 i litt andre omgivelser enn vanlig. Da kan jeg melde at karakterene på eksamen i sammensatte tekster nå å finne på studentweb. Og for første gang så gjør vi et forsøk på dette kurset. Som dere kanskje allerede har merket, så prøver vi å praktisere diverse forskjellige måter å gi vurdering på og forskjellige oppgavetyper, da vurdering for læring en del av dette studiet. Så for første gang på Høgskolen i Østfold, så kommer du til å få en begrunnelse på karakteren din, uansett hvilken karakter du har fått. Den vil du finne fra i morgen torsdag på innleveringsstedet ditt i Canvas for oppgaven. Du finner altså karakteren på studentweb, men begrunnelse for karakter, det får du i Canvas. Så det sånn at hvis du ønsker å gå opp til ny eksamen, så gjør du det ved å melde deg opp i Canvas, eller ved å sende en mail til eksamen-halden@hioff.no. Det gjelder enten om du har ikke bestått denne eksamen, eller om du rett og slett ikke rakk å levere i tide. Hvis du ønsker å klage på denne karakteren du har fått, ja, da gjør du det på studentweb. Så har dere levert en oppgave i medstudentvurdering, altså peer review. Og i løpet av uke 12 så vil dere få en videofeedback fra oss lærerne på både oppgaven og tilbakemeldingene dere har gitt til hverandre. Det kommer på video i Canvas i løpet av uka. Denne uka og neste så det klasseledelse i teknologirike miljøer. Og der har vi fått en del spørsmål knyttet til oppgaven. Og jeg vil påpeke at dette undervisningsopplegget du skal lage, det kan handle om hva som helst. Det bør altså ikke handle om mono- og klassenotatblokk som en del har lurt på. Men det skal beskrive klasseledelse. Så dette skal leveres i one of klassenotatblokk, så det både en sånn teknisk bit vi ser på, og en pedagogisk del vi ser på i denne modulen. Så kommer vi i uke 14, 15, 16 til vurdering for læring. Og nok en gang så har vi en peer review oppgave. Og det vi vil at du skal være klar over, det at denne gangen så skal du gi en videotilbakemelding på medstudentene dine sin innlevering. Høres kanskje litt skummelt ut til å begynne med, men dere vil forhåpentligvis få en god opplevelse av det. Håper vi i hvert fall. Da gjenstår det bare for meg å ønske lykke til videre. Vi cirka halvveis i studiet. Et lite hjertesukk fra min side at jeg ser at halvparten av dere enda ikke har sett informasjonsvideoen på forsiden i Canvas. Hvis du ser den, så får du et bedre utgangspunkt for å studere. Så for dere som ikke har gjort det, ta og se den videoen, og så ses vi om ikke så lenge igjen. Lykke til!